Å ta introen. Hei, og velkommen til en ny video. I dag skal vi prøve ansiktsmasker. I dag så har jeg med meg pappa, og det vi skal gjøre å teste bloggeren Camilla Pil sine gullmasker. Var det veldig viktig å ha med seg noen som har gjort dette før? Det var meg da. Nei, det var meg det. Så jeg kan si hvilke vi har. Vi har en peel-off maske, og sånne dyreprint sheet masker, og... Sheet? Du kan ikke si det før jeg prøvde da. Leker kul? Nei, men du kan ikke si at det er sheet. Jeg synes det er sheet. Ja, også en 24K gold under eye pads ting. Videoen i samarbeid med Vita, og dere får kjøpe produktene på Vita. Det skjønner dere kanskje selv, ja. Det er veldig viktig å legge merke til nå, før vi tar på ansiktsmaska, og sånn jeg ser ut under øya. Her henger og slenger, og det begynner å bli gammel. Etterpå kommer det så stram som et kurskinn. Jeg tror egentlig det lurt at du prøver den her. Greier du å ta den på selv, eller? Nei. Jeg gidder ikke å drive og pelle deg i trynet. Ja, og snø da, akkurat som fuktighetskrem, eller? Ja, det må jo se litt bra ut, da. Ja, så pappa bruker den peel-off-greia. Ja, få speil, da. Ja, ser du? Ikke rynk panna di, da. Ja, jeg må jo se hvordan det er noen av rynka. Etterpå så er den jo helt flatt. Ikke rynk panna di! Du ser egentlig dekning i panna nå. Ikke få på hjemme nå. Ja, men du må jo ta det speil så jeg ser noe, da. Ikke deg selv. Så selvopptatt som du er, du kan ikke sitte og se på deg selv, da. Altså, burde du få det ganske jevnt, da, sånn at du kan ta det etterpå? Og den skal tørke, så du trenger ikke å ta så tjukt lag. Tenkte pappa trengte ikke å ta det på selv, fordi da blir det litt morsommere å se på. Du trenger ikke å trenger å sprute ut med... Fy faen. Som du ser, så har jeg gjort dette mye. Vil du ikke ha nesa, eller? Ja, han har ikke så mye å teste på, da, men jeg har allerede testet den maska her for en uke eller to, så ja. Jeg synes det var veldig bra. Den var litt vond å ta av, men da... Hæ? Og det sier du nå? Ja, hvor mye skal jeg ha på, da? Du trenger ikke... Du, pass på håret ditt, da. Den sitter fast i... Du... Jeg skjønner ikke hvordan jeg kan få dratt av dette her. Du burde ta litt mer på den siden. Litt mer her. Hvor er den da? Da blir jeg vakker. Den tørka ganske fort, og så tok den ut blackheads og sånt. Det har du ikke. Det er veldig mye. Har du vært på meg? Jeg har aldri hatt kviser. Blackheads er ikke... Jeg har ikke hudormer heller, jeg da. Ser han også? Nei da. Ja, jeg har vel hatt mamma da. Det er eksos. Hva gjør jeg med fingeren nå? Og da tror jeg jeg skal prøve en av disse, og så tar vi den der rett bak. Ja, sånn er det sånn sovekrem, det er alltid til sånn tid å lese av for dem, eller? Måtte fokusere først, da. Jeg kjenner rynkene blir borte. Oi. Ikke vann. Nå blir det stiv i ansiktet, ja. Og det der funker. Du gjør huden fukt. Ja, så da skal vi... Ja, så nå blir videoen litt lang, for nå skal vi sitte her en halvtime og tørke. Liker sånne her masker for det jeg har brukt før. Så nå skal vi ta bildet til Instagram, og så skal vi la det virke til... Instagram? Har litt lite gull på meg. Så da kommer vi tilbake når masken hans har tørket og jeg har tatt av den her, og så skal vi prøve noe. Mer. Nå har vi hatt det på i et kvarter. Start her og lag rynker. Ta det, du. Lag rynker. Jeg gjør alt det. Det var fort gjort. Du trenger ikke gjøre sånn nå, da. Det er håret mitt. Ja, jeg vet det. Det er ikke min sjokk. Fy faen. Face off etter det her. Fader, jeg er voksen. Nå skjønner jeg. Ja, snu deg hit, da. Det var vondt. Det er vondt. Du får lov til å si det er vondt. Snu deg, da. Det er så glatt, så... Som en sånn gardeskjorte. Garde, de som er i garden, militære. Du må stryke skjorten sin flere ganger om dagen. Nå er jeg sånn. Jeg er så glatt som en gardeskjorte. Ja, akkurat på seg rundt øynene en gang. Ja, da tar vi den under øynene og den. Dette her er sånn man tar under øynene. Legger her, for å få vekk... Nei. Det er sånn nye skjorte setter vi på de. Du setter dem under øynene dine? Nei. Nå venter du litt her. Her ser du at det er en med gull. Ja. Ja, så tar du vekk plastikken. Ja, og da legger du den under øyet sånn her. Nå skal du ta den der vassen fisk under her. Sånn. Ja. Sett den på da. Jeg ser jo ikke noe. Det er noen lutefisk. Du greier det jo fint selv da. Ja. Har jeg din på øyet, eller? Er jeg din på øyet? Nei, dette skal da få vekk poser under øynene og få deg til å se mer våken ut og bare tweak your eyes well. Det er i hvert fall mye mer enn å gulpskive ned på deg da, under det. Du må jo ta den litt under øya da, ikke ned på skinnet. Ja, men det går nok fint. Det er den, jeg kan si, den skitmasken jeg brukte, sånn som tiger gjør, så trekker du ordentlig inn i huden efter den er dyppet i fuktighetspleie. Det var akkurat som å kjenne på en babyrumpe. Så glatt ble jeg.
Så jeg kommer til å ha en Instagram-konkurranse på Instagramen min, Amalie Olsen Gjersø, eller Gjersoe. Og der kan du vinne hele serien til Camilla Pihl. Da er det bare å gå inn på min Instagram, og så gjør det bare delta. Og jeg tror ikke vi trenger å fortelle hvordan det funker, for at det er bare, man ser ikke forskjell, men man kjenner at det er veldig kaldt og deilig. Og man kan også legge de her i kjøleskapet, eller de skitmaskene, legge dem i kjøleskapet, så er det sånn deilig og kaldt. Og denne videoen kommer også på min kanal, som er pappaen til Amalie, og der blir det også konkurranser. Skal du lage en ny kanal som heter Amalie og Paps? Nei, pappaen til Amalie. Ja, da tror jeg egentlig det her er det for denne videoen. Jeg tror vi har testet nok. Vi testet pandaen, ja da, men det kan vi ta en annen korsvei. Det kan jeg ta i morgen kveld. Åh, ja vel. Jeg tror det var en liten utblåsning bare. Ja, men tusen takk for at du så på denne videoen. Husk å abonner på kanalen min, og husk å delta på Instagram-konkurransen min, og gjerne en tommel opp hvis du likte den, og hvis du vil ha med pappa i flere videoer. Og dere jenter og gutter som sitter og ser på dette her, jeg kan si det til pappaen deres, det er ikke flaut å bruke ansiktsmaske. Sier han som spurte 40 ganger, hvorfor skal jeg være med i videoen jeg er mann? Ja, det var fordi jeg var litt usikker. Det er ikke meningen å kjønnsdiskriminere noen med å si det her, men noen mannfolk er født til å være barske. Andre er ikke. Men ja, som sagt, tusen takk for å stå på videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det. Ha det.